Hei, jeg heter Maria Thorsdottir, og jeg spiller på det norske landslaget. Min hverdag veldig aktiv, så derfor det viktig for meg å ha en god balanse. Tips 1. Skjær opp frukt og grønt, og alltid ha det tilgjengelig. Tips 2. Spis frokost. Tips 3. Ikke gå sulten på butikken.